Hallo, og velkommen til en ny video på vår kanal. I dag så tenkte jeg at vi skulle ta opp et viktig tema for min del, og kanskje du synes det er interessant. Jeg håper i hvert fall det, for vi skal se og sjekke ut noen tilfellig utvalgte influensere i Norge, og se om de faktisk har kjøpt følgere, eller om de har ekte følgere. Grunnen til at jeg synes det er viktig å ta opp, det er jo ingen andre som gjør det, eller det er noen. Man får noen så små stikk av det, men det blir aldri helt stor snakk om det. Jeg kan jo begynne med noen argument for hvorfor det er viktig, og hvorfor jeg synes det er viktig å få luka ut det ugresset som er i influensverdenen. Nummer 1. Det er rett og slett juks. Man kjøper seg større enn det man egentlig er. Man skaper en illusion om at man er større enn det man er, og kommer jeg over en person som har 20, 30, 80, 100, 200 000 og det vil følge, så tenker jeg, wow, de er kule, de er flinke, de kan sakene sine, de har lyst til å følge. Ikke sant? Nummer 1. Skap en illusion. Og da får du jo til slutt masse ekte følgere opp på de falske. Du starter med de falske i bånd, og så bygger det seg opp ekte følgere. Så det er jo en genial måte å komme seg opp og frem på. Nummer 2. Etter hvert så kan man begynne å få annonsejobbe. Coop kan ta kontakt, Rema 1000, Telenor, Ice, whatever. Og det blir penger involvert. Og da mener jeg at da er du... jeg mener jo du krysser grenser til svindel da, når du godtar sånne jobber. Annonsører kontakter deg, fordi at de tror at du som norsk instagramer som legger ut bilder med norsk tekst og som henvender deg til det norske marked, de regner jo med at du har, ja, jeg skal si i hvert fall, jeg tror de regner med at du i hvert fall har 70-80% norske følgere, minst. Når du da kanskje ligger på 20-30-40% norske følgere, som er ekte, så lyver du jo, og du tar potensielt en jobb fra en annen influencer som har jobbet beinhardt fra starten, som ikke har juksa seg opp til et visst nivå, og så bare flyter videre på det, som har startet fra scratch. Og det synes jeg er urettferdig. Jeg hater urettferdighet i verden, om det er idrett, om det er uansett hva det er for noe. Folk som jukser, og som slipper unna med det, og som får masse gode ut av det. Det er ikke kult, det er ikke greit. Og derfor lager jeg denne videoen. Jeg vet at det er masse influensere der ute, og nå har jeg fått tilgang. Jeg er litt nervøs, jeg er spent. Jeg har fått tilgang til en plattform hvor du får oppdaterte tall. Altså nøyaktig innsikt. Det er jo dette de influensere som kjøper falske følgere nekter å dele ut. Jeg har diskutert med en del influensere, og de, jeg sier alltid, jeg kan sende innsikten min, så kan jeg se på din, og så er det good. Det tar 2 sekunder. De nekter alltid å sende innsikten sin, jeg sender min. Og man kan se at jeg har nesten omtrent bare norske følgere. Men nå har jeg fått tilgang til innsikten hos ganske mange norske influensere, så jeg tenkte at jeg skulle åpne denne plattformen nå, sammen med dere. Og så tar vi bare og sjekker. Vi kan jo starte med min, bare så dere kan få en... få en oversikt på hvordan en profil kan se ut. Da skal vi begynne med min profil. Går inn på den. Så får du opp stats. Følger den. 13.800 akkurat nå. Da synker litt. Nei, det er en annen sak. Ja, YouTube og diverse. Men dette er jo Instagram som vi skal fokusere på. Så ser du audience location, top countries. Da har jeg Norge med 96%. Danmark med 1%, det er de jeg har nest flest følgere fra. Og det er at jeg bor ganske nærme Danmark, for det er en dansk radio her nede på Sørlandet, og Love Island, sesong 1 som jeg var med på, den gikk på via Free eller via Play Danmark, så den perioden der så datte inn litt danske følgere. 100 stykker i Argentina, 66 i Sverige, 25 i USA og 236 i resten av verden. Det er sånn ganske, jeg tror det er en ganske normal følgerskade for en norsk person som har en norsk Instagram, som har en norsk YouTube-kanal, som har en norsk Snapchat, som gjør alt på norsk, så er dette ganske, normalt. Så det var min profil, men nå over til resten av Norge. Da begynner vi bare på toppen. Skal vi se... og da får vi opp Nelly. Jeg tror det er hun som driver med YouTube. Flink. 55.000 følgere. Skal vi se. Ja, hun er ganske normal følgerskade, vil jeg si. 93% norsk. 800 stykk i USA, Sverige, England. India hadde 100 stykk. Og 1600 i resten av verden. Det er en sånn helt fair, normal, sunn følgerskade. Ikke kjøpt. Har du kjøpt følgere, så...
Jeg prøvde jo å kjøpe 100 følgere, det sa jeg jo på Vixen i år. Bare for å se hvilke land de kommer fra, hvilke brukerne de har, bare så jeg kan kjenne litt igjen mønstre da. Og det var mye forskjellig. Brasil, USA, Irak, Iran, altså det er så godt spredt. Og det er ikke mening at en norsk influencer skal ha følgere derfra. Men når du har 93% norske da, det er good. Det er godkjent. Bra jobba, Nelly. Du har ikke kjøpt følgere. Skal vi gå videre til neste da? Vi fosser videre, og kan sjekke Emilie Nering. Hun er jo kjent for mange Skal vi danse tidligere blogger. Blogger kanskje fortsatt. Legger ut mye mat. 105 000 følgere. Og så kommer vi ned til audience. Ser veldig fin ut. 93%. Altså, dette skal jo være en sånn bøste video. Men nei, dette her er fint. Normalt. Ingenting utsette. Hva man kaller det? En negativ dopingprøve. Det betyr at alt er good. Negativ. Det står at positivt er negativt. En positiv dopingprøve. Men ja, det er godkjent. Ja, men det er jo egentlig bra. Da går vi videre til neste. Vi suser videre og sjekker nok en norsk influencer. Skal vi se. Sara Emilie har 320 000 følgere. Det er jo sykt mye. Skal vi se hvor de kommer fra. Ja. Ok. 111 000 er fra andre land enn disse som står her. Og hun har 10 900 i Tyskland, 11 000 i Brasil, 15 900 i England. Norge er ganske lavt ned, synes jeg. Hun har 60 000 fra Norge av 300 000. USA 60 000. Ja. Nå bare leser jeg stats. Skal ikke jeg slenge ut noe påstander der. Men ja. Vi fortsetter. Skal vi se neste. Skal vi se. Nå er vi på Sørlandet. Ja, Belinda Jakobsen. Kan vi ta en titt på. Hun har totalt 48 900 følgere. Og de kommer fra hun har 5000 følgere i Brasil. Hun kan ikke gå på Fregata nede i Rio da. 5000. Det kan jo være hun er dødskjent for noe i Brasil. Det må jeg jo sjekke. Men det var rart. 5000 brasilianere. Ok. Ja, hun har 84% fra Norge da. Det er jo meget innenfor. Men 5000 fra Brasil? Skal vi se om det er flere. Der er Omid. Ja, Omid, ja. 98% norske. Du har ikke kjøpt følgere, min venn. Omid er good. Det er det høyeste jeg har sett, nesten. 98% norske. Vi ruller og går. Vi er i Kristiansand fortsatt, tror jeg. 170 000 følgere. Monika Nyhus. Skal vi sjå, du kødde! Hæ? Du kødde. Hun har 24 000 av de er norske. Hun har en norsk Instagram. Norsk tekst. Henvender seg til norske følgere. Hæ, jeg må sjekke igjen. Hun hadde 117 600 følgere. Og 24 819 fra Norge. 45 922 er fra andre land i verden. 3.500 fra Brasil nesten, 4.002 i Tyskland, 11.000 i USA, hva greier med USA? 46.000, det er jo hele Stamford Bridge for dere som kan fotballstadion. 24, dette her er kjøpt. Dette er kjøpt. Dette er det verste jeg har sett. Det går ikke an. 117.000. Den første stor. Hæ? Det er det. Dette tjener de penger på. Ja, vi går videre. Da hadde jeg funnet mannen til Monika, Chris Nyhus. Skal vi se om han har lært av dama eller holdt seg unna. Han har 48 000 følgere, aldri hørt om.
Oi, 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 du. Her, hva dette her for noe? 8000 norske. 21.194 fra andre land. Toppbyer, han har Kairo og Istanbul på fin 4. og 5. plass, og andre byer på 6,5. Han har 800 fra Kristiansand. Yes. God jul. Dette var jo enda verre igjen. Han har 22% norske følgere, under 1 av 4. Dette er sånn ugress som jeg snakket om i første innledningen. Altså, det er dette her som ødelegger influencer-bransjen, faktisk. Nei, jeg må se igjen. Det ser riktig. Han har 48.000 følgere. Og så er 8.000 norske. Nå har jeg vært inne og sjekket Instagramen til de jeg har vært gjennom så langt, og alle kjører jo norsk stil, bortsett fra Sara Emilie. Hun kjører jo litt utenlandsk, så det kan jo forklare noe av tallene hos henne. Men de fleste andre, eller alle de andre, har jo norsk profil. Ja, det er bare trist. Og hva skal det gjøres liksom? Hva kan man gjøre? Nummer 1, folk må slutte å kjøpe følgere. Bare slutt å gjøre det, så er det ikke noe problem. Men det gjør ikke folk. Folk kjøper. Og hva gjør man da? Annonsører må bli flinkere. Må be om innsikt, og de må lære seg å tolke innsikten. Det bør ingen bjelle når noen har 20, 22, 24% norske følgere. Når ikke de har en utenlandsk følgeskade. Altså, har du en skiskytter? Selvfølgelig har ikke han 100% følgere fra Norge, men har du en norsk influencer som egentlig ikke er kjent, som bare har masse følgere, så er det for godt å være sant. Da er det for godt å være sant. Så annonsører må bli flinkere til å stille mer kritiske spørsmål, be om innsikten, se at det er den rette innsikten, at ikke de sender en kompis sin innsikt med prosenter. Og så må kanskje folk bli mer kritiske, vil vi følge folk som... Dette her er ikke... Dette er en bevisst handling. Vil vi følge folk som bevisst jukser? Som bevisst har moral? Altså, de har jo ikke moral. Men de tar... De tar penger. De tar betalt. For å reklamere for alt mulig. Og selge det til sine følgere. De tar penger. Det er jo... Jeg vet ikke hva jeg ikke skal kalle det hvis jeg... Altså, hva annet er det en svindel? Det er jo litt håpløst. Man har det svart på hvitt, og det skjer ikke så mye. Men dette begynner jo å bli et så stort problem. Det ser man jo cirka... Jeg skal i hvert fall si 1 av 3 jeg går inn på. Har det merkelige tall. Og det er veldig urovekkende. Hadde det vært 4-5% greit. Men når det er så store tall, og man ser at mange av disse profilene får store avtaler, tjener store summer på regnjoks, så blir man jo litt matt. Også, men hvor ligger kontrollen? Hvem skal ta ansvar? Er det... Nei. Men jeg håper jo i hvert fall at det kan skje noe, for noe må jo skje. For dette, det er jo ikke ferdig med å skrive ut, det har jo skrivet ut. Dette skjer jo nå. Nå som jeg legger ut denne videoen, så foregår det. Altså, nei. Men jeg skal sjekke, jeg hang meg litt opp i at USA, skal vi se. Det er så mange som har følgere fra USA, så jeg tenkte å se hva som skjer hvis man skriver by followers USA. Hva skjer med at alle har følgere fra USA? Skal vi se... Det koster... Det er tilbud. Det er... Kødder. Nå er det $10 for 100 amerikanske følgere. Før var det 20. Og du kan kjøpe opp til... Du kan kjøpe 7500 noen ganger. Ja, la oss si at jeg skal ha 5000. Jeg har lyst til å nærme meg 20.000 følgere. Det koster $100. Hva ligger dollaren på? 10 eller? Koster en tusenlapp da? Nei, det er derfor, ja. Det er det norske, altså. Det har... Det er utsolgt. Det er utsolgt for...
Er det kødd? Det er utsolgt for amerikanske følgere. Yes. Så det er not available. Instagram has roughly 125 million USA followers. That's massive, just think. Blah, blah, blah. 5 reasons to buy USA Instagram followers. Reach audience within the US. Other American followers will start following you more quickly. Ja, de skjønner jo, de og de som selger falske følgere, at... For det er jo det de ser, disse norske influensene. De har masse ekte følgere. For eksempel han Chris, han har klart å kalle til seg 8000 norske følgere. Det er mange. Og de skal jeg garantere at han ikke hadde i starten, men han... kjøpe disse, la oss si, 40 000 falske følgere, og da begynner jo selvfølgelig å dette inn ekte følgere. Stort sett fra Norge, sikkert noen ekte fra utlandet også, men ja, det er jo på en måte genialt så lenge du ikke blir tatt sånn som nå da. Så lenge du slipper unna med det, så er det jo genialt, selv om det er kjempeulovlig. Men igjen, det er jo ikke noe regelverk på plass enda. Så... denne videoen er egentlig bare for å sette fokus på det og vise dere litt hva som er bak fasaden her. Og jeg håper jo at det skal skje noe. Har ikke jeg noe fasit, jeg har bare lyst til å opplyse om problemet at det er større enn kanskje mange tenker og tror. Norge er et lite land. Ser du folk med 100 000 av følgere som kun henvender seg til det norske markedet? Altså vi kan telle på en hånd, to hender kanskje. Virkelig store norske influensere som har 100 000 av følgere. Og hvis du ser en av de som ikke er kjent egentlig, de er ikke kjent for noen ting, de har ikke vært på TV, de har ikke vært på TV i utlandet, de har ikke gjort noe særlig. Du må nesten være på TV for å få så mange følgere, du må gjøre noe eksepsjonelt stort. Og når det er flust av følgere i Norge som har 30, 40, 70, 80, 120 000 følgere, som jeg aldri har hørt om, og da bør du begynne å ringe en del hos folk. Og annonsører og prisutdelere i influencerverden og hele baka. Så, nei, jeg er spent på hva som skjer fremover i bransjen. Vi får se hva som skjer. Håper dere likte videoen. Ja. Hva skal jeg avslutte med? Ikke planlagt noen avslutning. Jeg håper dere likte videoen. At dere er like sjokkert som meg. At dere begynner å tenke litt på det. Altså, dette er jo ikke noe som rammer dere noe særlig. Så jeg skjønner jo at dere ikke, bryr dere så veldig. Men jeg synes jo allikevel det er interessant. Jeg er jo litt i det selv, og derfor jeg bryr meg litt ekstra og blir litt provosert når jeg ser noen jukse i kua. Så det er derfor jeg blir litt irritert. Men jeg klarer jo å irritere meg over idretten. Når jeg ser at noen doper seg, så blir jeg jo irritert på vegne av de som faktisk jobbe ræva seg og trene for å bli best, og så kommer noen å jukse. Jeg lar meg jo, jeg bryr meg om det også, så jeg tror det er interessant for dere også, er det ikke det? Uansett, hvis dere synes dette var litt interessant og morsomt, så kan vi fortsette. Nå tok jeg bare, hvor mange var vi gjennom? 6-7 stykk, 8 maks. Skal vi ta og sjekke flere? Så kan vi det, hvis dere synes det er interessant. Ja. Så generelt, still kritiske spørsmål. Er noe for godt å være sant, så er det som regel det. Og så snakkes vi i neste video.